Vi er i det kalde nord, det er minus mange grader, og det er naturskjønt. Ja, vi skal besøke en kar som heter Arnfinn, som foruten å ha slått sammen to herrenavn i sitt navn, har valgt å... Ja, han er jo nordlending, så han er jo glad i erotikk, selvfølgelig. Ja, fordi her oppe er det veldig kaldt og gufsete vær, og da får man gjerne litt behov for å være litt sånn varm innvendig. Åh, du tok den. Sånn. Han har i hvert fall nedtegnet en liten encyklopedi, eller en ordbok, Theosaurus, om erotiske ord. Det var... Neste mann. God dag, Bård. Virksomst fremdeles. Åh, godt håndtrykk. Ja, jeg har kreften i behold enda. Ja, visst har du det. Hvilken dialekt er du da? Nei, den har jeg laget selv. Du har laget den selv? Ja. Homegrown. Er det vegetarer noen av dere? Nei. Kan du spise kjøttsuppe? Ja, vi kan spise kjøttsuppe. Ja. Skal jeg love deg? Jeg er på kontoret. Her sitter jeg og arbeider. Ja. For tiden så holder jeg på med dette manuset her. Ja, for da er vel nøkkelspørsmålet. Hva er det du arbeider med? Det må du fortelle til deg. Det er erotikon. Erotikon? Det har blitt ca. 30 000 oppslagsord. Som jeg arbeider med i 9 år. Så det er et oppslagsord? Ja, det er oppslagsord for, for alt som sorterer under erotikken. Ja. Og det er ikke lite det. Elskehjerte, det hjerte som elsker forblir evig ungt. Det er ukjent opprinnelse her. Jeg har jo selv 13 barn. 13 barn? Ja, jeg har, vært om deg. 8 barn med min første hustru ja. I løpet av 20 år. Og så har jeg 5 barn med min kone nummer 2 som er her. Og vi har vært gift i 32 år. Oi! Ja. Og hun hadde 4 barn fra sitt første ekteskap, så totalt har vi 17 barn sammen. 17 barn? Ja, og så har jeg 29 barnebarn. Og 6 oldebarn. Jeg har aldri brukt prevensjon. Nei. Det her fikk jeg fra min eldste sønn. Han er samler han også. Ja. Dette her, den er fra Han-dynastiet i Kina. Altså fra 2000 år tilbake. Det er laget av menneskeben, disse her. 2000 år gammel? Laget av menneskeben? Ja, menneskeben. Det er en slags liten pornoleke. Ja. Må han ta den bakfra, eller kan han sitte mot den også? Jeg skal bare se om du kan... Det er... Ja, det er fullt mulig. Ja, det kan gå an, men da er du litt ustø. Kineserne kaller det for vilgås, den stillingen. Han kalte det også for melking, for kvinnen kunne lettere klemme sin vagina på denne måten her. Melking, ja. Melking. Det er også for melkepike. Og han sier at den mann som finner en slik kvinne, han eier den største skatt på jord. En melkekvinne? Ja. Bare få et godt bilde av det, sånn at alle kan øve seg. Ja, øve seg. Dette er altså selve melkingen da. Ja. Du, dette her, det er et ordentlig menneske. Ja. Hvem har du fått det fra? Ja, nei, jeg har mine kilder. Ikke ta inn, for det er innsatt med arsenikk. Det er bare jeg som kan ta inn. Ok. Takk for. Han var litt nærmere, altså. Her har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cirka 9 meter med erotisk litteratur. Kan du mange triks? Triks? Er du en god elsker? Ja. Ja, jeg er mer koelsker, ja. Du er det? Ja. Er det noe du bare tror, eller har du fortalt? Nei, det har de fortalt meg. Du kan ikke slå opp på noen gøye ting i erotikonet ditt. Ja, jeg synes vi vet litt for lite tid til det. Du er jo fra Nord-Norge, vi må jo få høre noen ukvemsord. Har du noe på hestkuk? Ja, det har jeg da selvfølgelig. Men det tror jeg... Hestefitte til og med her. Nei, hva betyr hestefitte? Det sier man ikke så ofte. Ja, det er en kvinne som er... som er stor nedentil. Åh, å ha en hestefitte? Ja. Er det sant? Ja, sant. Som en bollemus på en måte? Nei, bollemus, det er når hun har et høyt venusberg, det. Ja. Hva betyr kuk? Ja, hva betyr kuk? Altså, noen sier at det kommer av kuk. For hane. Åh, ja. Coitus antiquipatus, samleie før ekteskapen. Coitus damnatus, incestuøs samleie. Så kom vi inn på noe interessant. Når coitus inntil femora, det er samleie hvor penis beveges mellom kvinnens lår, helt opp til skableppene. Peace and Women, maleri av Odd Nørdrum. Coitus interruptus, det er avbrutt samleie, og det vet dere sikkert, det er avhopp.
onani. Altså det et folkelig uttrykk for masturbasjon. For de holder dem over en stor badekar eller stamp med vann. Og så står kvinnen over, og så tar mannen henne bakfra. Og med det samme, det skal til å gå for ham. Så kører han hodet hennes ned i vannet og holder henne der. Og så får han utløsning, og det mye sterkere fordi at hun får en sammentrekning av vagina under drukningen. Vi går ned, og så tar vi litt suppe. Ja, vi gjør det. Herlig. Tusen hjertelig takk. Er du godt likt i lokalsamfunnet? Jeg er på hils med de fleste, da. Er det mange som synes at du er en gammel gris? Men, nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke de har den oppfatningen, nei. Egentlig. Kan du spørre deg, Vegard, hvis det noe du lurer på, kanskje? Skal jeg spørre deg? Mm. Ja, ekstra genital orgasme, ja. Hva det for noe? Det orgasme hos kvinnen med stimuli av zoner utenom vulva. Oi, ja. Stygge menn populære. Spesielt menn med intens kroppslukt er tiltrekkende. Hæ? Det var noe for meg. Det var noe litt kjekt for deg. Ja. Sant det? Prenium, ja. Prenium, det er mellom kjøttet. Ja, jeg skjønner. Skrukk kaller det i Oslo. Skrukk, ja. Ja, vi har et veldig bra ord for det, så kanskje vil ha en i leksikonet. Geiten. Geiten? Ja. Hvordan skriver du det? Så geit som i... Geit? Ja. Ja. Geiten. Det har jeg aldri hørt. Da har du noe til... Det er vulg, bergensk. Det blir jo ofte brukt om selve geiten også, da, kan du si. Ja, men der har vi jo mange andre. Der har vi jo mye annet, sikkert. Er det dette må gå rundt i noen ikke lager kjøttsuppe? Det her... Det her er reklameplakater for noe undertøy. Ja. Det var veldig hyggelig å treffe deg da. Ja, i like måte. Se på alle tissene dine. Takk for besøket og håper at dere får en rolig natt etter dette. Ja, da, vi skal få rett med seg. Og om dere ikke får det, tar ikke noe skade av det. Nei, da. Veldig kjekt. God tur videre. Tusen takk. Ha det bra. Ha det bra. Ha det godt.